Mitt navn er Bjørn Inge Johansen. Jeg stiller til valg for Alliansen. Og nå har jeg lyst til å snakke litt om det her forferdelige situasjonen som skjer med folk som er utsatt for kollisjoner, folk som har problem fra fødselen, så har folk som er funksjonshemma. I Norge i dag så driver vi å stue unge, friske mennesker på aldersheim og på sånn tiltaksboliger. Der de er nødt til å komme hjem klokka 9, de får ikke lov til å gå på kino i det hele tatt. Vi i Alliansen, vi ønsker å gjøre det til en rettighet, at de skal ha sin frihet. Kommunen skal ikke få slippe unna med å si nei, vi beklager, men vi har råd til å bygge 100 vindmøller, men vi har ikke råd til å legge forholdene til rette for folk i rullestol, folk som har spesielle behov, folk som er funksjonshemma. Dette her sniker de seg unna, og de sniker seg unna det, fordi politikerne ikke tar sin verneombudsrolle på alvor. Vi i Alliansen ønsker å ta den verneombudsrollen på alvor. Vi ønsker å ta det her problemet ved rota, og få lovfestet rett til at de skal ha et fritt liv. De skal ikke ha begrensninger på hvor lenge de skal være ut. De skal ikke hindres i sånne ting. Folk som har behov er ikke skyldige i at de har behov selv, og dermed skal de heller ikke straffes. Derfor så vil Alliansen jobbe for at de skal få sine rettigheter, sånn at de kan leve like fritt som alle oss andre som har alt vårt i orden. Det er feigt av kommunene å stjele penger fra folket, fra de svakeste. Og det vil vi sette en stopper for. Vi ønsker å ta opp det i Stortinget, og vi ønsker å bringe det på matta, sånn at de er nødt til å ta i stilling til det de kalde, kyniske stortingspolitikerne som har suttet der år etter år etter år og økt lønna si med flesk hele tida. Vi må ta hensyn til de svakeste. Hvilket land er vi hvis ikke den svakeste i lenka får mulighet til å leve det beste han kan være, få mest mulig ut av dette livet? Så hvis du er enig med oss, så bør du dele denne videoen, du bør stemme Alliansen, være med oss og bygge en ny fremtid i trygge tradisjoner for alle. Stem Alliansen, stem Bjørn Inge Johansen.